Sånn som Mathias sa, så skal vi starte i Salem, en taleserie i vår, der vi skal gå gjennom 1. Korinterbrev. Og vi har ikke sjans på talerstolen å gå gjennom alt det som skal gås gjennom i, når en ser på 1. Korinterbrev. Så vi har laget samtaleopplegg til smågruppene, eller som du kan bruke selv til ditt eget studie, som ligger tilgjengelig på salem.no. Der kan du finne tak i det. Så kan du arbeide med 1. Korinterbrev i smågrupper di, du kan arbeide med det selv, og du kan høre taler på gudstjenesten eller på vår podcast. Så håper vi at 1. Korinterbrev kan få gi oss noe som er å leve på i løpet av våren. Og nå, denne første talen her, så er mitt mål å gi en kort introduksjon til brevet. Og det største målet er egentlig at du skal få kjenne at ok, nå forstår jeg litt mer av situasjonen som brevet er skrevet inn i, og kanskje kan du forstå mer av teksten selv når du leser den. Det er et stort mål at du skal få lyst til å lese brevet. Og så skal vi begynne litt på de første versene. Vi skal starte med å be sammen. Herre far, ditt ord er sannhet. Må du hellige oss i, din sannhet, Jesus. La dette få være ord til å leve på, og ord til å dø på, Herre far. Amen. Korint var en stor og viktig by i Hellas. Det var hovedstaden i en provins som var styrt av en prokonsul som het Junius Gallus. Jeg vet ikke hvem det er, men broren hans var Seneca. For de som studerer filosofi, eller så kjent med filosofi, så er det kanskje kjent med filosofen Seneca. Bare for å vise at dette var en viktig by med viktige folk. Så var det en havneby som lå på en plass der fastlandet møtte halvøya Peloponnes, og på det smaleste lå Korint og hadde to havnebyer. Og der kunne de ta båtene sine opp på land og bære kargoen og båtene, de små båtene, over land og slippe den lange og farlige veien rundt halvøya. Men det gjorde at dette ble en sånn smeltedigel av kultur. Det var mange som slo seg ned der på grunn av handel, og det var kultur, språk og religion. Det var et sånn, Korint var en plass der du kunne gjøre omtrent hva du ville, og ingen ville reagere. Byen var fullt av templer for romerske og greske guder. Massevis av tempel. Og tilbedelsen av disse avgudene, de var tett integrert med politikken, med kulturen, og med handel og det sosiale livet. Det verste eksempelet er kanskje Afrodites tempel. Geografen Strabo, en romersk geograf, skriver at i forbindelse med det tempelet fantes det 1000 tempelprostituerte. Altså tilbedelsen gikk ut på å ha sex med disse prostituerte. Og det var et uttrykk i antikken som ble skapt som et grunnlag av dette. Og det var å leve korintisk. Det handler om å leve i umoral og utskeielse. Underholdningen i byen, det som var satt høyest, det var retorikere. Filosofer som reiste rundt og som forsynte det som klødde i ørene på folk. De fortalte om hvordan kan du klatre på den sosiale stigen. Og det var viktig å følge den filosofen eller retorikeren som var best til å tale, som la fram det beste logiske argumentet. Og som en frykt av det, så var det å klatre sosialt på den sosiale stigen, det var en av de store verdiene i samfunnet. Du måtte skaffe deg de rette kontaktene, du måtte dra i de rette trådene, klø de rette ryggene, dra motstanderne ned i søla, og du måtte gjøre det som krevdes for å skaffe deg selv et navn. Noe av det som ble sett på som selve målet med livet. Rikdom var et mål for så å distribuere den rikdommen på en sånn måte som gjør at du fikk ære. At du kunne kjøpe deg selv et navn. Det var viktig i Korint. Til denne byen så kom altså Paulus på sin andre misjonsreise. Du kan lese om det i Apostelgjerningene 18. Veldig spennende. Og han forsynte inn i en synagoge. I den jødiske synagogen som sa, vi vil ikke ha noen ting med dette å gjøre. Så han ristet støv av sandalene, og så begynte han å forsyne en ny plass. Frimodig nok i nabohuset til synagogen. Der fikk han mange samtaler med mange folk, og ironisk nok kanskje så ble synagogeforstanderen Krispus kom til tro, og ble kristen med hele sin familie og med mange andre i Korint. Og Paulus var der i 1,5 år i Korint, og det ble startet en menighet med nyomvendte kristne.
En kameleon har en gudgitt gave. Det å endre farge etter omstendighetene og blende inn i miljøet. Men disipler av Jesus, kristne, skal være nye skapninger, født ovenfra, forvandlet av den hellige ånd innenfra. De skal ha verdier og en livsførsel som konfronterer verden, og som krasjer med det som kanskje den aksepterte moralen. Etterfølgere av Jesus skal ikke være kameleoner som blender inn. Men det sleit menigheten i Korint med å balansere litt. De kristne i Korint var omgitt av korrupsjon og av synd. Og de kjente på presset etter å bare bli en del av samfunnet. Hvordan kunne de som kristne leve blant avgudsdyrkelse? Hvordan kunne de leve i et seksualisert samfunn? Hvordan skulle de bruke nådegaven de hadde fått på en god måte, som ikke hevde seg selv, men hjalp å løfte opp andre? Hvordan skulle de legge ned sine egne liv, sånn som Jesus gjorde for deg? Midt i en kultur som var opptatt med å nettopp heve opp seg selv og klatre på den sosiale stigen. Gjerne på kostnad av andre. For noen så var kirka bare enda en arena der du kunne klatre. Der du kunne skaffe deg et navn. Og menigheten trengte hjelp til å vite hvordan skal vi være annerledes? Hvordan skal vi være lys? Hvordan skal vi være salt? Og hvorfor skal vi være det? Troen til de kristne ble prøvd i denne smeltedigelen i Korint. Og noen bestod ikke testen. Og Paulus skriver et brev til dem for å svare på noen av de spørsmålene som de har stilt til han, og for å veilede dem, og for helbrede splittelse i menigheten. En sånn kuriositet det at første Korinterbrev, det ikke det første brevet Paulus skriver til menigheten i Korint. Hvis vi løser nøye de to brevene vi har i vårt Nytestamente og følger tidslinjer til Paulus og hans medarbeidere, så kan vi plassere 1. Korinterbrev i en serie med korrespondanse som Paulus har med Korint. Han får høre rapporter, han får spørsmål, han sender brev, og han sender sine medarbeidere for støtte. Og tilsammen så skriver han 4 brev, og 1. Korinterbrev er sannsynligvis det andre av disse. Men det er konflikter, og det er vanskelige arbeidsforhold til Paulus i denne menigheten. Så alt var egentlig ikke sånn veldig bra nødvendigvis i de første menighetene. De også trengte ledere som korrigerte dem, og så trengte de også å korrigere lederne av og til. Og sånn sett er 1. og 2. Korinterbrev 2 verdifulle brev for oss, der 1. Korinterbrev sier noe om hvordan skal en kristen leve i menigheten, og 2. Korinterbrev sier noe om hvordan skal lederen leve blant flokken. Bakgrunnen for det brevet vi skal se på, 1. Korinterbrev, det er at Paulus har hørt en muntlig rapport om situasjonen i menigheten i Korint. Og så har han også fått et brev med spørsmål som Paulus skal svare på. Og det er litt viktig å vite at av og til så siterer han spørsmålet, og kanskje er det vanskelig å forstå, liksom, er dette et spørsmål, eller noe Paulus mener. Det kan være nyttig å vite om når du leser brevet. Men mye av det som brevet handler om, det er at kulturen i byen Korint sniker seg inn i menigheten. Og det skjer veldig mange plasser i dag også. Det er en stor kamp i kirka. Hvordan kan vi holde kirka i verden, men holde verden ut av kirka? Kirka skal være en livbåt for alle mennesker som trenger evangeliet. Alle som sender ut signalet SOS, Save Our Souls, redd våre sjeler, så skal kirka være en livbåt. Og livbåten må være i sjøen, der det er fare. Men hvis sjøen kommer inn i livbåten, så begynner det å bli fare. Og problemet i Korint var at verden var kommet inn i kirka. Holdningene, tankene, aktivitetene, oppførselen i byen Korint skjedde også i kirka. Synlig for alle, og av og til spott og spe for kristendommen. Så når vi leser 1. Korinterbrev, så kan det godt være vi tenker at vi er litt strenge med korinterne, at hallo, har de ikke fått med seg dette, at kristne skal være sånn? Men vi skal også tenke at dette er et av de tidligste kristne brevene vi har. Det er skrevet før evangeliene. Til nye kristne. Og det er veiledning til helt nye kristne som ikke har blitt formulert før.
Korinterne hadde en kjempehard kamp, men de hadde få eldre kristne å lære av. De hadde lite erfaring med kristen tro, og de hadde vokst opp i Korint, og plutselig så er de blitt kristne og fått et helt nytt liv. Hvordan skal det se ut? De visste ikke. Og da skriver Paulus for å hjelpe dem. Og dette brevet er ikke nødvendigvis troslære eller dogmatisk, sånn som romerbrevet er, men det har en stor verdi i å vise oss hvordan teologi virker inn i livet vårt. Læren får betydning for livet vårt. Og Paulus kritiserer det som skjer i Korint, og så bygger han opp kirka. Det er et etisk brev der han viser oss hvordan skal en kristen leve ut sin tro. Og så skriver han det ikke som en professor, men han skriver det som en hyrde, som en pastor med kjærlighet til sine venner i Korint. Vi skal lese det første 17 verset, og så skal vi kort se på noen momenter derifra. 1. Korinterbrev 1, vers 1 utover. Paulus, som etter Guds vilje, er kalt til Kristi Jesu apostel, og vår bror Sostenes hilser Guds menighet i Korint. Dere som er helliget i Kristus Jesus, og kalt til å være hellige sammen med alle som på hver sitt sted påkaller vår Herre Jesu Kristi navn. Han som er deres og vår Herre. Nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Jeg takker alltid min Gud for dere, for den nåde han har gitt dere i Kristus Jesus. I ham er dere blitt rike på alt, på all lære og all kunnskap. Vitnesbyrdet om Kristus har da også fått sikkert feste hos dere. Derfor mangler dere ikke noen nådegave mens dere venter på at vår Herre Jesus Kristus skal åpenbare seg. Han skal også grunnfeste dere helt til enden kommer, så dere kan stå uten å bli anklaget på vår Herre Jesus Krist i dag. Gud er trofast, han som har kalt dere til fellesskap med sin sønn, Jesus Kristus, vår Herre. Jeg formaner dere, søsken, ved vår Herre Jesus Kristi navn, at dere må være enige. La det ikke være splittelse blant dere, men stå sammen i syn og tanke. For noen av Kloes folk har fortalt meg, søsken, at det er stridigheter blant dere. Jeg sikter til dette at noen av dere sier, jeg holder meg til Paulus, mens andre sier, til Apollos, eller til Kefas, eller til Kristus. Er der Kristus blitt delt? Var det kanskje Paulus som ble korsfestet for dere? Eller ble dere døpt til Paulus' navn? Jeg takker Gud for at jeg ikke har døpt noen av dere bortsett fra Crispus og Gaius, slik at ingen kan si at dere ble døpt til mitt navn. Riktig nok hadde jeg også døpt Stefanas og hans familie, men ellers vet jeg ikke at jeg har døpt noen. For Kristus har ikke sendt meg ut for å døpe, men for å forkynne evangeliet. Og det er ikke med talekunst og visdom, så Kristi kors ikke skal miste sin kraft. Paulus har en vanskelig og monumental oppgave foran seg, for å veilede denne menigheten i byen Korint. Og hvordan skal han starte da? I møte med problemer så kan vi som kristne pastorer ofte at vi må lese en bok. Vi må gå til forskning, til galluper, og vi prøver å skape en konsensus for å ha et felles utgangspunkt i møte med problemet. Men hva gjør Paulus? I de 10 første versene i dette brevet så nevner Paulus Jesus Kristus, eller Herren Jesus Kristus. Han nevner det 10 ganger. Enten Jesus eller Kristus eller Herre eller en kombinasjon. Men det er svaret på alle problemene menigheten har i Korint. Han sier, vi har Herren Jesus Kristus. Og det flyter over de første 10 versene. Og han sier, det er Herren, ikke keiseren i Roma. Ikke prokonsulen deres, ikke filosofene, Seneca og Co. Ikke penger. Ikke visdommen som er hos filosofene, ikke kulturen, ikke avgudsdyrkelsen, ikke det å ha en status, men det å bekjenne Jesus som Herre, det er eksklusivt. Og det gjør at du må si nei til en god del andre ting og la Jesus få definere retningen i livet ditt. Han er Herren. Og så sier han, det er Jesus. Navnet som betyr Gud frelse. I det ligger evangeliet. Gud frelse. Gud handler med oss. Og det forvandler absolutt alt i våre liv. Det jeg har fått erfare mer og mer er at evangeliet er det som oppdrar oss til et gudfryktig liv.
Vi kan skjerpe oss, vi kan ha nyttårsforsetter, men det er evangeliet som motiverer oss og som skaper et nytt liv i oss, som vil endre seg. Evangeliet endrer måten vi ser på penger på. Seksualitet, familie, politikk, suksess, makt, fellesskap, frihet, alt påvirkes av evangeliet. Og det er også Paulus sitt mål i dette brevet, vi skal få se det gjennom våren, at han viser korinterne hvordan evangeliet påvirker måten vi lever på. I alle avsnitt, gjennom hele brevet, i alle spørsmål som blir tatt opp, i alle problemer Paulus er borte i, så blir evangeliet nevnt som en årsak og en motivasjon til å leve i etterfølgelse av Jesus. En drivkraft til å endre livet. Og så er Herren Jesus og Kristus, Messias, den som er profetert om Guds langsiktige plan og Guds visdom helt fra starten av. Så det er noen av de viktige sannhetene Paulus fremhever. Og en annen ting er at han sier, dere er Guds menighet i Korint. Dere er ikke korinternes menighet. Salem er ikke Bergens menighet. Vi er Guds menighet i Bergen. Og det gjelder alle historier, alle menigheter gjennom historien. Vi tilhører Gud til syvende og sist. Ikke meg, ikke styreleder Sveinung, men Gud. Og selv om menigheten har masse problemer, om de sliter med å tilpasse seg kulturen i Korint eller i Bergen, så er det Guds menighet. Og Jesus sier, jeg vil bygge min menighet, og ikke engang dødsrikets porter skal få makt over den. Gud sørger for vekst. Gud sørger for utrustning. Gud sørger for sendelse. Kirken er Guds, aldri pastoren sin. Kirken er Guds plan, Guds prosjekt. Og det er noe vi lett glemmer når vi kan samles. Vi ser så skrøpelige ut, og vi ser hverandres feil, men fellesskapet du tilhører, det er Guds kirke. Og han har sagt at ikke engang dødsrikets porter skal få makt over kirka. Og vi må nok tenke høyere om vårt fellesskap enn det vi kanskje er vant til å gjøre. Vi er Guds folk, og som er plassert i Bergen, eller Korint, eller hvor det enn er. Plassert for å være salt, for å være lys, med Guds kall og Guds utrustning. Og vi har et potensial til å bety store ting for mennesker i Bergen. Ikke fordi jeg er pastor, men fordi vi er Guds menighet. Og vi gleder oss over uttrykk som Guds kraft. Og vi kan se for oss hva det kan bety. Guds allmakt og Guds skapermakt. Det skaper forventning hos oss. Det minner oss om at det finnes en Gud som er stor, som har kraft og makt. Og på samme måte så burde Guds menighet skape en forventning i deg om hva som kan skje når vi som er samlet om evangeliet får lov til å bruke den utrustningen Gud har gitt oss for å bygge opp hverandre og for å nå ut med evangeliet. Og så er kirka hellige. Hellige i Kristus Jesus. Grammatikken i dette uttrykket forteller oss om at det er noe som har skjedd i fortiden på Golgata, men som ikke har mistet sin kraft. Grammatikken viser oss at vi ble hellige når Jesus frelste oss, og det har ikke mistet sin kraft i dag. I det ligger det at mennesker kan bli frelst og kan bli hellige i troen på Jesus, rettferdige. Og det er vår store frimodighet, at i himmelen så er vi rettferdige, vi er Guds barn, vi er hellige. Og den hendelsen, at vi begynte å tro og ble hellige, den får påvirke våre liv her nede på jord. I vår vandring mot evigheten. Og målet vårt er å bli mer og mer lik på det vi allerede er i Jesus Kristus. I troen på han, hellige og rettferdige. Derfor skriver Paulus videre at vi er hellige, men vi er også kalt til å være hellige. Vi er hellige og kalles til å leve det ut. Og det er paradokset i kristenlivet. Og mye av 1. Korinterbrev handler om nettopp dette. Hvordan vi er hellige i troen, i det Jesus har gjort for oss, og hvordan vi kan leve det ut i livet før vi kommer til himmelen. Og så avslutter Paulus innledningen med å gå inn i en bønn som forteller oss mye som kan være til trøst, og for den tiden vi lever i nå. For Paulus ber en bønn, en takkebønn, som du også skal få lov til å be over ditt liv.
Og du skal få ha disposisjonen som han har, nemlig tid, fortid, nåtid og fremtid. Paulus takker for fortiden. Takk for den nåde som gitt dere. Den gjør deg rik på alt, på læren og på kunnskap. Nåden gir oss rik på lære og kunnskap. Det var talegaver. Der korinterne som hadde fått nåde i fremtiden, det gjorde at de ville fortelle. Det er akkurat som en nybakt far som bare venter på at noen må spørre meg om hvordan fødselen var, hvordan barnet er. Det renner over. Takk for nåden som er gitt oss, som gir oss et vitnesbyrd å gå med. Takk for nåtiden. Vi mangler ingen nådegave mens vi venter på at Jesus Kristus skal åpenbare seg. Vi har alt vi trenger for å tjene Gud her og nå. Først og fremst fordi vi har nåden og den hellige ånd. Takk for at vi har alt nå, Jesus. Og så er det også det tredje litt underlige, men som kristen så kan vi takke for fremtiden vår. Gud gir oss ikke bare alt her og nå, men han skal også grunnfeste oss helt til enden kommer. Sånn at vi som er frelst av nåde, av den samme nåden også, skal stå helt uskyldige i dommen. Vi skal bli sett på som perfekte i Jesus. Og Paulus konkluderer, hva er amen? Hva er konklusjonen etter en sånn bønn? Gud, du er trofast. Du som har kalt oss til fellesskap med din sønn, Jesus Kristus, vår Herre. Disse sannhetene verker det som om korinterne har glemt. Og kanskje trodde de sannhetene, men de visste ikke hvordan skal vi leve de ut. Og gjennom hele brevet skal vi se hvordan Paulus veileder de til et liv i troen på Jesus. Et liv som er krusiformt, som ligner på det livet Jesus levde. Der vi ikke søker å bygge oss selv opp, men søker andres beste og bygger de opp. Fordi vi har erfart en frelser som gjorde dem oss. Skal vi be. Herre far, takk for at du er Herre, du er Jesus, og du er Kristus. Og du har frelst oss, du holder oss oppe med din tro, og du skal sørge for at vi er hellige og rettferdige i dommen. La det få være et utgangspunkt for våre liv, der vi kan gå ut blant venner og familie og kolleger og leve med den tryggheten. Leve under skjoldet at du er trofast, du som har kalt oss til fellesskap. I ditt navn, Herre. Amen.